Nå skal vi se på kjemiske ligninger, hvor vi skal se på hva som bygger opp en ligning, og vi er interessert i å få komprimert informasjonen om de kjemiske reaksjonene i de kjemiske ligningene. Så det er det vi er interessert i, å kunne si hva som skjer med veldig sånn, i en veldig forkortet versjon, og derfor så er disse ligningene ganske nyttige, og de brukes selvfølgelig mye i kjemien, men man kommer også bort til det i naturfagen, og det er ganske relevant til eksamen også. Så vi kan bare starte med et eksempel med en gang. Så her er det et eksempel hvor vi har hydrogengass som reagerer med oksygengass, og så får vi dannet ut vann. Så det betyr, det er at her så har man to hydrogen som er bundet sammen i en binding. Det er hydrogengassen. Så har man to oksygen som er i oksygengass. Reaksjonspilen betyr at disse to stoffene reagerer med hverandre, og så gir de produktet vann, som er H2. Så det ser sånn ut veldig forenklet. Så her har man da hydrogengass, to hydrogen i en binding med hverandre. Vi plusser på oksygengass, to oksygen i en binding med hverandre. Dette reagerer, og så får vi produktet som er vann. Og her har vi oksygen og hydrogen i en binding med hverandre. Så fra hydrogengass og oksygengass så har vi nå fått et nytt produkt som er vann. Og hvis vi ser da på selve det vi starter med, som er hydrogengass og oksygengass, så kaller vi det reaktanter. Reaktantene, det er rett og slett hva er det man starter med, så hva er det vi har før reaksjonen starter. Før noen ting har skjedd, dette her er på en måte ingrediensene i de kjemiske reaksjonene. Så hydrogengass og oksygengass, det er reaktantene i denne ligningen her. Så etter at reaksjonen har funnet sted, det er det denne pilen indikerer, her skjer reaksjonen, så får vi et produkt. Og produktet her, det er H2O, altså en blanding av disse to. Så hvis man sammenligner det med å lage en kake, bake en kake for eksempel, så er dette da mel og egg, dette er ingrediensene, og så er dette det ferdige produktet, dette er kaka når den er ferdig. Så blandingen av disse ingrediensene har gitt produktet vann, H2O. Så produktet er da, hva får vi etter reaksjonen har skjedd? Så det er det vi ser her, at du har noe, og så får man et helt annet produkt etter at reaksjonen har funnet sted. En ting som er viktig når det gjelder kjemiske ligninger, det er at man hele tiden tenker på å opprettholde de fysiske lovene, det som på en måte er hva man kan og ikke kan gjøre. Så vi vet at energi ikke plutselig blir borte, og dette er også direkte overførbart til masse. Det vil si at masse vil heller ikke plutselig forsvinne. Så tenk på det som en ligning hvor man har et likhetstegn, og det skal være like mange hydrogen på denne siden som etter pilen. Det skal være like mange oksygen på denne siden som etter pilen. Så det man gjør når man sjekker om reaksjonen er balansert eller ikke, det er det man kaller det. Er reaksjonen balansert eller ikke? Da sjekker man antallet på hver side av pilen. Stemmer dette? Så hvis vi ser her, så starter med hydrogen. Jeg har to hydrogenatomer, og jeg har også to hydrogenatomer
i produktet. Her har jeg to oksygenatomer, og her har jeg ett. Så dette blir et problem for denne ligningen. Det vil da ikke kunne skje, fordi at et oksygenatom kan på en måte ikke plutselig bare bli borte. Så det man kan gjøre for å balansere ligningen, det er at man kan legge til antall av disse enhetene. Man kan ikke endre på formelen, men du kan legge til antall av hver. Så det vi kan gjøre, det er at det her jeg mangler, her har jeg to, og her har jeg en. Så jeg legger til det vi kaller en koeffisient. Jeg legger til en koeffisient, et tall foran den kjemiske forbindelsen, som sier at nå har jeg to H2O. Jeg har to vannmolekyler i stedet for ett. Så nå har jeg på en måte løst dette problemet med oksygen. Nå har jeg to oksygen her, og jeg har to oksygen her. Problemet blir nå hydrogen, for nå har jeg fire hydrogen etter reaksjonen har skjedd, og jeg har bare to hydrogen her. Så jeg setter på en koeffisient her også. Som vil si at jeg dobler antall hydrogen her, og nå har jeg fire hydrogen før reaksjonen skjer, og jeg har fire hydrogen etter at reaksjonen har skjedd. Så denne ligningen er nå balansert, og det er rett og slett det man gjør hele tiden. Sjekk, er det like mange før pilen som etter pilen? Og hvis det ikke er det, så kan man sette på en koeffisient. Det er viktig å skille mellom det som er koeffisient og det som er indeks. Så her har jeg markert ut indeksen. Det er den med sirkel rundt det lille tallet. De små tallene her, de kalles indeks. De er det ikke lov til å endre på. De indikerer hvordan disse her er bundet sammen. Det er to hydrogen i en binding. Så man får ikke lov til å endre på det. Man endrer kun på koeffisienten, tallet før forbindelsen. Det er det man kan endre på. Så hvis vi ser på et nytt eksempel. Her er magnesium og oksygen som reagerer med hverandre. Så vi har magnesium, som er et metall, fast form, solid. Magnesium reagerer med oksygengass, to oksygenatomer i en binding med hverandre. Det skjer en kjemisk reaksjon, og etter reaksjonen så får vi et produkt som er magnesiumoksid. Dette er et salt, så det er et fast stoff, solid. Og her ser vi da at du har en av magnesiumatomene og et oksygenatom sammen i en binding. Så må man da, når man skjønner hva som er reaktant, hva som er produkt, så må man begynne å se, ok, hvordan kan disse balanseres? Jeg ser på antall magnesium, og det stemmer. Men så ser jeg her på oksygen, så har jeg for lite oksygen på produktsiden enn jeg har her på reaktantene. Så da gjør jeg samme som sist. Jeg setter på en koeffisient. Jeg kan ikke endre på indeks eller formel, men jeg kan sette på en koeffisient som gjør at jeg dobler da antall magnesiumoksid. Nå har jeg to magnesiumoksid, det vil si at jeg har to oksygen i stedet for ett. Så nå er den balansert for oksygen, men for magnesium så har jeg to her i produktet og ett her. Så da setter jeg på en koeffisient på magnesium. Og så legger til antall. Så dette her sier bare noe om ratio. Det sier at jeg må ha for hver oksygenmolekyl, så må jeg ha to magnesium.
Så det er bare et slags forholdstall. Så nå er denne balansert, og det siste vi skal se på nå, det er det som kalles fullstendig og ufullstendig forbrenningsreaksjoner. Så det her er reaksjoner som er kjent for de fleste i form av hva det egentlig er. Dette her beskriver hva som skjer når man for eksempel tenner i peisen, når man brenner ved, så får man denne forbrenningsreaksjonen her. Så du har karbon, og karbon vil da reagere med oksygengass, reagere og gi produktet CO2. 1C og 2 oksygen. C-en er karbon, og det er selve veden som vi brenner. Og sammen med da oksygengass, så får vi gassen karbondioksid, som vi får ut ved en fullstendig forbrenning. Så skal vi se da om denne er balansert, og da sjekker vi rett og slett antall. Og jeg ser at det er en C her på begge, et karbonatom, det er to oksygenatomer, og denne reaksjonen er allerede balansert. Så har vi en annen reaksjon som kan finne sted når vi har forbrenning av karbon. Så vi har når vi har en ufullstendig forbrenning, så har vi de samme reaktantene. Det vil si jeg har fortsatt karbon og oksygen her. Akkurat det samme, men produktet er annerledes. Så jeg har her et produkt som er karbonmonoksid i stedet for karbondioksid. Det ser sånn ut. Så her har jeg et karbonatom, to oksygenatomer sammen i en binding, og det gir karbonmonoksid, CO, som er en gass som er veldig giftig. Det er en giftig gass. Og dette skjer når oksygen er i underskudd. Så her er oksygen i underskudd, som gjør at et karbon binder seg med et oksygen, i stedet for to, som i den fullstendige forbrenningen. Fullstendig forbrenning, der er det oksygen, mer enn nok oksygen tilgjengelig. Men i en ufullstendig forbrenning, så har man mindre oksygen enn det man har behov for, og så får man en ufullstendig forbrenning. Den forbrenningen som er ufullstendig, for eksempel hvis man brenner ved i peisen, eller du kan se det også på et stearinlys, hvis flammen blir veldig sånn sota, det er mye forurensning i flammen, og blir, får en mer sånn svart farge innimellom, og du ser også at det ryker ganske mye, at du får opp en sånn, ja, du kan se veldig godt den soten som kommer, så har man fått dannet denne formen for forbrenning, som er ufullstendig. Den er som sagt da giftig, og vi ønsker ikke det. Man kan tilsette mer oksygen for å få da en fullstendig forbrenning. For å kunne se om denne er balansert, så ser jeg bare på antallet. Her har jeg et karbonatom, og jeg har et karbonatom her. Her har jeg to oksygen, og her har jeg bare ett. Så jeg gjør det samme. Jeg legger til en koeffisient. Øker antallet. Nå har jeg da to av disse karbonmonoksidmolekylene, som gjør at jeg har to karbon, og må også legge til en koeffisient her borte. Så nå har jeg da to karbonatomer, to oksygenatomer, og her har jeg også to karbonatomer og to oksygenatomer. Og da ser vi at denne reaksjonsligningen også er balansert.